Hei, mine venner. Da er vi tilbake i Merida. Vi har vært tilbake noen dager allerede. Det vet jo de som har sett kaffebloggen da. Men først nå har jeg hatt tid til å begynne å tenke på å lage en videoblogg. Og da tenkte jeg at vi skulle se litt ifra El Campello og ifra Valencia. Og jeg har lagt en versjon så Donald Trump også kan se. For det at de har litt problemer med en spansk artist, så jeg har brukt en sensurerte versjon av et klipp som har vært vist i kaffebloggen tidligere, bare for å kunne presentere det for Knut og alle andre i USA også. Så dere får kose dere med det, eller bare slå av. Det er dere som bestemmer. Ha en riktig god dag. Her er altså en ny videoblogg. Her vi er vi i ferd med å forlate Hundestranden. Og som dere ser, så er det litt trafikk som gjør at vi blir stående og venter en liten stund. Men dessverre ikke lenge nok. Tenk hvis vi hadde blitt stående noen få sekunder lengre. For se hva vi ser i det vi kjører ut på veien ifra Hundestranden. Se hvem som sitter i bilen der. La meg spole tilbake og se det en gang til i slow motion. Det er Ove som sitter i bilen der. Ove! Dette er campingplassen Costa Blanca. Rett i utkanten av byen Campello. Det er et, skal man si, temmelig goldt og nesten litt ørkenaktig landskap rundt her. Ingen som kan kalle det for frodig i alle fall. Altså, her regner det mye mer enn hva det gjør i Extremadura, men på grunn av alle elvene og embalsene så er det jo mye, mye grønnere og frodigere i Extremadura. Selv om regnet der nesten ikke eksisterer. Det er ikke det at det regner veldig mye her heller, altså. Men i forhold så gjør det det. Så det er jo store områder rett ut forbi byen her som... Ja, det ser jo godt, kort og godt ut som en ørken. Selve byen er, skal man si, nok så blandet. Det er nok av stygge bygninger. Noen helt grusomme bygninger er det egentlig. Men så er det veldig fint langs stranden. Bortsett fra at de har satt opp et høyhus der som de godt kunne spart seg. Det utla mye av... Ja, det utlegger mye av det fine inntrykket. Det er ingen byer som blir finere av høye hus. Jeg synes reglene i Santa Fe om å være låge og ikke stikke seg ut er veldig bra. Så Santa Fe-reglene skulle hjelpe for hele Spania og ikke minst Norge. Ja, her er en typisk bygade, og den er jo ikke akkurat vakker og inneholder hus sånn som dette. Da tenker jeg på Russland, jeg, altså på Rostock og holdt på å si sånne ting. Nå var ikke Rostock i Russland, men holdt på å si det er det nærmeste Russland jeg har vært i alle fall. Disse nye bygningene er jo holdt i samme stilen, men er litt finere i fargen. Det er vel det eneste du kan si om de. Det er et veldig godt utbygd sånn trikkesystem mellom alle byene her på kysten. Og rett ved siden av den ligger der en bar som kaller seg for jernbanestasjonsbaren eller et eller annet sånt. De har en sånn litt mikset uttrykk. Det er litt vanskelig å vite om de er engelske eller spanske. Og så serverer de med bestilte øl. Men så kommer de med dette. Altså, vi trodde jo at det var øl de hadde, og så får vi Heineken. Vi hadde jo trodd at det i det minste var Amstel vi skulle få. Det er jo tragisk.
når du har bestilt øl. Og så kommer de med Heineken. Heineken er jo ikke øl. Har det aldri vært, og kommer det aldri til å bli. Altså, øl smaker godt. Det er jo bevis på at Heineken ikke er øl, for Heineken smaker vondt. Så noe som smaker vondt kan altså ikke være øl. Så enkelt er det. Det verste av alt at de tar jo mye penger for den. 3 euro for hver av de der Heineken-greiene. Altså, jeg synes at 3 euro for en halv liter øl er mye. Men her altså skulle de ha 3 euro for en halv liter med Heineken. Litt bedre er det nede på stranden, strandpromenaden. De selger i hvert fall øl, og det er mange forskjellige merker å velge mellom. Men prisene er stive. De er sånn 3 euro for halv literen. Så Campeo er ikke lenger et billig sted. Jeg husker sist vi var her, så betalte vi 2,5. Samme som ja, etter hvert har blitt normalnivå i Merida, etter at svært mange har satt priserne opp. Men fremdeles så får du noe øl til både 2 euro og 2,20 i Merida. Men her i hvert fall ikke mindre enn 3. Og det synes jeg er stivt. Det er en fin strandpromenade. Så jeg skal ikke klage bare. Nei, det er flott på stranden her. Men de har jo dette her med høyhuset som virkelig skjemmer ut. Jeg lurer på hvorfor i all verden bygde de det. Men så kan jeg jo si hvorfor i all verden bygde Stavanger Torgterrassen og Romsøgården og Ankerbygget, svømmehallen og biblioteket. Det er jo også tragedier. Så nei, alle byer har vist stygge ting, dessverre, dessverre. Vi fant i hvert fall en koselig plass vi kunne sette oss ned og spise noe godt grillet kylling og se på havet og drikke en øl. En øl, ikke Heineken. Det var øl vi fikk. Øl, øl og mer øl. Det er det skjønneste. Jeg skjelver når jeg pakker opp presanger. Det er en deilig stund, for vet jo hva som er på vei. I går så vi noen av de mindre pene sidene av byen El Campeo. Vi så jo også litt av de fine sidene nede på stranden, men i dag så skal vi hovedsakelig fokusere på fine ting. Selv om det er nok av stygge ting da. Altså, ingen skal si meg at de synes at det huset mitt i bildet der er et fint hus. Jeg synes det er skjedd. Hvorfor i all verden kan de ikke bygge det litt finere? Altså, det minner meg om misjonsmerker i Stavanger, dette her. Jeg hater sånne bygg. Jeg har jo vokst opp på en misjonsmerke. Jeg vet at
blokkbebyggelse, det er rett og slett ikke tingen, altså. Og disse ser jo ikke fine ut en plass. Men nå er det slutt på klaging. Nå er det fine ting vi skal se på, som sagt. Vi skal ned på stranden en tur. Dette tårnet er sånn anti-sjørøvertårn. De hadde utsikt her mot skipsleien i gamle dager for å oppdage pirater og forsvare sine egne båter langs kysten her. Så det er rett og slett et observasjonstårn for pirater. Det er en del av de langs kysten. I dag så brukes det bare til turistattraksjon. Du kan gå opp der og få enda høyere utsikt enn det vi har her. Men hadde vi hatt en sponsor, så kunne vi gjerne gjort det. Men jeg gidder ikke gå opp der og filme en gang til. Vi gjorde det jo for et par år siden, så det får holde med det. Hvis du er interessert i å se gamle opptak, så er det jo bare å bla tilbake. Både kaffebloggen, jeg kjenner så mye av det i kaffebloggen, men det er i hvert fall på videobloggen min er der opptak fra Campeio i Hau og Lass. Det er bare å søke. Ja, det er rett og slett en ganske fin kystlinje. Men det som er litt trist er at du kan se Benidorm, den stygge byen midt i bildet der nå. Det er rett og slett for en stygge by. Ja, så er det bare hav, så her kan vi panorere litt fortere, så vi kommer oss inn til noe det går an å se på igjen. På denne utstikkeren her er det noe å se der også. Det koster noen euro å komme, men jeg vet ikke helt hva det er, så vi har det gode, rett og slett. Vi kan ikke bruke penger på alt. Vi driver jo dette her med på minimumsbudsjetter, da, sånn at i natt så kommer så tviler jeg på at det blir en campingplass. Det blir sikkert en sånn trailerstopp eller noe for å spare penger. Campingplasser er best om vinteren, for da er det sånn lavsesong. Så kan du få de relativt rimeligt. Ja, der var altså igjen Benidorm midt i bildet. Ja, dere ser vel kanskje, eller så vel kanskje, denne typiske skjeve Benidorm-øy, og så er jo helt umulig å ta feil av. Men fra denne siden av som ser, så kan du ikke se at den er sånn skjev. Den ser mer ut som en vanlig øy. Ja, de har jo en marina her, som i motsetning til den i Alicante er litt mer menneskelig. Og så har de dekorert med kunst. Om de er veldig fint utførte, det får jo andre vurdere. Helt anatomisk riktig var den ikke. Enda en utsikt mot Benidorm. Du ser den typiske øya der, ja. Og så kommer det vel et bilde vi egentlig har sett. Ja, ja, det var ikke det samme, så du får noe værme. Jeg kan ikke holde på å redigere vekk det. Enda et bilde av kunst. Nei, vi skal jo da ned på marinaen her i El Campeio, som i motsetning til marinaen i Alicante er, skal vi si, litt mer menneskelige. Når du går rundt i Alicante der, så er det nesten ubehagelig å se på alle rikdommen enkelte har klart å grabbe til seg. De der sinnssyke båtene som ligger der, som jo er verdt små statsbudsjetter. Mens i her i El Campeio så er det jo litt av det også, men det er først og fremst sånne små, hyggelige båter som så det går an å, altså for folk flest. Det er sånn, du trenger ikke være noe luksusmenneske for å ha båt i El Campeio. Så det passer mitt budsjett mye bedre, men jeg har ikke råd til det heller da. Jeg har rett og slett ikke båt. Men jeg har almanak med Karti. Tenk på det.
Stort sett ganske greit her på stranden I El Campello. Men vi har jo funnet at 3 euro faktisk billig for en halv liter. Det nok av de plassene som tar 3,20 og opp I 3,50 for en halv liter med øl. Så det en veldig, veldig dyre plass å være som skal komme oss vekk nå I dag. Ikke bare på grunn av det, vi jobbferige med det vi skal gjøre her da. Dette huset synes jeg de kunne spart seg for. Det ødelegger hele miljøet. Hva for all verden skal de ha som et høyhus? Ingen byer blir finere av høye hus. Det har aldri skjedd. Det ikke forskjønnende på noen måte. Så nei, jeg begriper ikke hva for de har satt opp det midt I byen her. Som jo ellers har ikke bare fine hus, da, men det jo en del sånn stykke gjennom stranden der også, de godt kunne spart seg. Men det ingen som tenker på utseende, de skal bare ha en mest mulig engelske turister her. Det hvis det motsetningen. Mest mulig engelske turister. De har så mye penger de kan bruke her, så de veldig populære.
driving quietly, the car was rolling like a bullet. Vi var heldige og fant oss en brukende parkeringsplass sånn relativt nær sentrum. En 2 kilometer å gå ned til havnen eller noe sånt. Og rett i nærheten var det også en veldig bra kafé-restaurant med brukende wifi. Og det vi trenger av toaletter. Ja, det var ikke lenge før vi så det første høye huset. Og det er jo noe som det var litt vel mye av i Valencia. Jeg liker jo ikke høye hus. Hverken Torre de Mérida eller Torre de El Campello. Nei, altså, hold husene låge som i Santa Fe. Det synes jeg er en god idé. Men da var i hvert fall, som sagt, en veldig hyggelig bar og kafé vi startet på. Og de tok faktisk bare 2 euro for halvliteren. Helt fantastisk. Så der ble vi imponert over. Kun 2 euro for halvliteren. Ja, det var noe bra å oppleve i livet i alle fall. Som for eksempel denne baren, som bare tar 2 euro for hver halvliter. Veldig, veldig bra.
Så dere sikkert har forstått, så ikke jeg et sånn storbymenneske. Jeg liker meg best i de små byene. Synes det er koseligere der. Jeg er heller ikke noe spesielt kristen. Dere vet jo at jeg har jo blitt født og oppvokst i Bedehusbyen, til og med født på Misjonsmerken. Så jeg vet mye om kristendom og tar sterkt avstand fra dette skiltet her, som jo er Johannes 3,16, uten at jeg skal ta og oversette det. For dere har sikkert blitt hjernevaskt med det dere også. Alle kan vel Johannes 3,16 uten at jeg er redd for. Så gale er det jo egentlig. Vi måtte jo lære det. Her skulle det egentlig vært en spansk sang om Valencia. Men i denne spesialversjonen, som er sensurert for å kunne spilles av i USA, har jeg måttet fjerne den. Jeg beklager så mye. Bare for at det ikke skal bli helt taust her, så legger jeg på James Last og hans orkester enda en gang.
carga positiva. Y cuando me acerco a ti, hay una bomba explosiva. Y cuando me acerco a ti, hay una bomba explosiva. Tu boca tiene la sal, mi cuerpo el azúcar. Tu boca tiene la sal, mi cuerpo el azúcar. Y mi corazón está, busca que te busca. Y mi corazón está, busca que te busca. Y yo sigo aquí esperándote y que tu dulce boca ruede por mi piel. Y yo sigo aquí esperándote y que tu dulce boca ruede por mi piel. Pensaré si queda alguna manera. Pensaré si queda alguna manera. Pa' que te fijes en mí y entonces me quieras. Pa' que te fijes en mí. See what?
touch the sky. Thank you.
tilbake i Merida-en, så tenkte jeg at jeg skulle få meg en god hårklipp hos min kjekke standardfrisør. Men han er kunk. Han prøver å overføre driften til noen andre. Det tror jeg skal bli vanskelig. Han tok 8 euro for en vanlig hårklipp og med vask. Dere ser hvor nær Bar Baltasar han ligger. Det var jo en fornøyelse å ha en frisør så nær Bar Baltasar. Men rett ned forbi han, ca. 50 meter lengre vekk, er det noen innvandrere som har etablert det de kaller en lavprisfrisør. Og de skilte med at de kun tar 5 euro, og at de ikke trenger timeavtale. Men det der med 5 euro er bare bløff, altså. For det er masse tillegg, bare se på prislistene her. Mange ting som koster over 200 kroner her også. I Stavanger koster en hårklipp 250. Jeg befinner meg nå i Karl Johans gate og i Merida, som er spøkefullt kaller han. Kaje han Carlos. Og her er det stor konkurranse. Min favorittfrisør ligger lenger nede i gata der. Han har gått konkurs. For der er noen jævler. Rett og slett jævler. Som kommer ifra utlandet. Som tilbyr det han tok 8 euro for. Nå er det 5 euro. Og det er klart at folk har lyst til å spare et par euro. Se! Det er ikke sånn at det er spesielt billig. Og se hvordan de gjør det der inne. Hvis jeg klarer å finne de derne klippene fra arkivet, hvor de sitter og farger håret med poser med farge. Jeg kan ikke garantere at jeg finner de klippene fra arkivet. For dette de... Det var mye stress med å filme de. Men altså, det er så utrolig simpel standard. Og sånne innvandrere, de tar knekken på de bedriftene som vi liker, rett og slett. Det er ikke sånn at jeg er mot konkurranse. Det er jo bra. Men jeg kommer aldri til å klippe meg her. Hva er det du ville sagt om en sånn bedrift som dette, Gustav? Du skal folk ut. Jeg kommer aldri til å sette mine bein der. Hvis jeg ikke finner en anstendig plass drevet av spanjoler, så finner jeg heller frem barberhøvelen neste gang, altså. Der er jo noen av mine venner som var her som de første besøkene hos oss i Merida. Som var veldig interessert i en butikk som heter Super Chinatown, som jo ble nedlagt på grunn av at han ikke fikk fornye leieavtalen. Og han sa det at livet er et helvete, sier han. Men heldigvis, han har klart å få åpne en ny butikk rett med siden av. Så Super Chinatown er ikke nedlagt. Den er bare flyttet til et bittelitt mindre lokale. 15 meter. Jeg synes det er jævlig gjort av disse herrene myndighetene. Rett og slett jævlig gjort. Men de liker vel ikke kinesere de heller, da. Altså, jeg liker individuelle kinesere. Jeg liker ikke prinsippet med masse import fra Kina. Det er mye stygt i Merida også. Det er ikke bare Stavanger som har mye stygt. Så her er det noen originale bygninger. Men se i denne gata her da. Så har de revet omtrent alt. De har satt av dette monsterbygget her da.
Men det er det der er. Altså, se på tomten ved siden av. Jeg er ikke utbygget. Altså, dette monsterbygget her har tatt kreftene av alt initiativ. Så her ligger det noen, jeg vet ikke om det beiter geiter inn forbi der. Bør jo gjøre. Det bør jo være noen som holder til inn forbi der. Jeg skal garantere deg om 20 år, så er fremdeles ikke denne tomten bebygd. Det er noe av det jeg virkelig misliker med Merida. Altså, det er pengene som bestemmer. Pengene bestemmer. Det gjør at det skal se sånt ut som dette. Men heldigvis er det mye fint i Merida, som for eksempel denne fantastiske 32,5 år gamle Hobby 600 bobilen, veteranbobilen. Dere får ha en riktig god kveld. Så, hva er det de sier på Norwegian? Vi håper å se dere med en senere anledning. Pestañas y el mundo florece. Dejas caer caminando un pañuelo y mi mano sin mí lo recoge. Tienes la risa más fresca de todas las fuentes. Y eres el timbre del nido de mi gorriones. Y hueles a hierba y me sabes a tinta y borrones. El rayo de mayo, mis letras, tus cremas cantando en el coche. Cuando juntamos las sillas me siento tan torpe. Y tienes guardados abrazos que abarcan ciudades. Y tienes un beso de arroz y de leche en el valle. Y dices que vienes de mar y vas. Regresar, vamos, que te irás. Pero es que a veces, tan solo a veces, lo que estás haciendo es lo que parece. Y a veces parece que te hayas marchado ya. ¡Venga, vámonos! Mi hembra, mi dama valiente se peina. La treta como las sirenas y rema en la arena si quieres. Labios de menta te quedan mejor con los míos y duele.
cuando empezaron los amaneceres. Yo siento que la madrugada nos hizo más fuerte. Y luego la charla tranquila entre gotas, las migas hicieron su parte. Luego se juntan las sillas, las voces se duermen. Y cierto, las lágrimas caen, pero no tienen nombre. Y creo que tu confusión te la quito en un baile. En eso consiste la libertad, en no renunciar a entregarte más. Y tú a mí me gustas tal como eres. Ni hembra ni dama valiente se peina, la prenda como las sirenas y rema en la arena si quiere. Ay, mi hembra, tus labios de menta te quedan mejor con los míos si ruedan, mejor tus sonrisas si vuelan. Ay, mi hembra, mi dama valiente. ¿Estáis por aquí? ¿Bien o no? Pedazo de noche, pedazo de marco que tenemos aquí. Pedazo de sitio, pedazo de noche. Qué bonita es Mérida, por Dios. Bueno, yo soy David Manito y estamos haciendo tributo a Alejandro Sanz. Espero que os guste, ¿vale? Para nosotros ha sido un placer que cuenten con nosotros para este evento. Vamos a hacer un recorrido por muchos de los temas de Alejandro, desde el principio hasta el final, ¿vale? Hasta estos días. Espero que os guste, vamos a disfrutarlo. Venimos desde Cádiz, enamorados de esta tierra. Mezcla de pasión, ingenuidad, difícil controlar. Tú siempre tan fantástica y yo sé que tengo mucho que aprender, pero tú también. Yo sigo pretendiendo desnudar a media luz tu intimidad. Templado el aire y yo, que pienso en soledad. Locamente enamorado, no sé qué es lo que me pasa, pero solo puedo pensar en ti. Locamente enamorado, sí. Y todo irá bien.
adolescente y te entra de tu mente. Pisando fuerte, pisando fuerte, compartiendo las miradas con las luces apagadas. Empiezo a sentirme yo mismo, a sentirme más seguro. Pisando fuerte, pisando fuerte. Muchísimas gracias. ¿Nos podéis subir un poquito? Kaffebloggen, en alternativ blogg om kristendom, politikk og annen overtro. Kaffebloggen hver dag på YouTube, klokken 12. Imagine there's no heaven, nothing to kill or die for, and no religion too. Imagine all the people living life in peace. Døden skal tape. If you don't have any art, you're pretty much lost.